klebet ut, sätter man sig här någonstans. Kanske det är som det är. Ja, kanske det. Det låter en det. Har du noen prøvd VR? Nei. Nei, det hadde jeg prøvd. Ja, kunne du tenke deg å prøve det? Ja. Det var kanskje en eller annen gang fra telefonen jeg faren fikk det til bursdagen. Og? Det helt sånn der, det noe du ikke skal gjøre da, for å prøve det. Det sånn der, sånn berg- og dalbane. Å ja. Og det var like ille som på ordentlig. Så du må få en følelse at man der? Ja, ja, ja. Ja. Det blir jo sånn 3D, og det bare nei, tok det av meg. Det var faktisk flere som prøvde det. Alle syns det, eller de fleste syns det var like ille som tok det av seg. Å ja. Såpass, ja. Ja. Det är morsomt att jag är som en döttrar vi blir med och liksom jobbar igen på en bensinstation och vinner och driver och expederar kunder och det är ju helt som i verkligheten, är helt sykt. Så pass, ja. Ha, ha. Är det sån, ja? Ja. Hæ? Det julenissen. Så har vi ikke gått av bilde med han da. Tror du dette ordentlig skjegg, eller? Nei. Det tror jeg ikke. Det bare gå inn der og... Det ser veldig fast ut. Ja. Jeg bare går inn her og så bare tar bilen min, eller koster det med penger? Det koster ikke sikkert penger. Julevisen skal vi gi, han skal vi ikke... Ja. Jeg tror det er i forbindelse med at det er en sånn slags opptreden her over til. Du ser den scenen. Scenen, ja. Ja. Gå inn den hvis du vil. Ja, jeg får bare gå inn og ta bilden min. Ja.